eller noe. Så, men vi klemmer inn, men vi kommer til å ta det ja, at vi tar og får ikke stil til 20-40-tallet i klassen til det. Du må rett og slett ri han litt fram til hindret. Sånn, ja. Det er sånn fin rundkjøring her. Ja, du ser det hele veien da. Ja. Sånn, ja. Ja, du kan vente der. Ja, sett han litt mer sammen nå. Ikke lenger steg enn det. Sånn riktig. Ja, bra. Sånn. Det er riktig. Og så kommer dere i trav en runde hele gjengen bare. Kan vi se. Det er super. Bra. Ja, det. Åja, det holder med den nå, Line. Du kommer inn en gang til, Martine. Gro. Ja. Og så hopper du, ja, den hekken til høyre der borte, ved det røde flagget.